Yes. Välkommen till det till Påska ungdomsmöte 2022 och ösen till som lustar online. Ja, till bara komma in och sätta dig längst fram. Här är plats efter och ja. Skräjen ikväll det är ordentligt spännande och glädjande. Och det är vi måste skräna ikväll. Vi får höra en tala från Simon Hansen. Vi får höra vittnesbörd och vi får så ett drama. Och ja, och bara lovprisa Gud i oss. Och jag hade jag börjar bara vid bön. Arn, vi börjar. Ja. God, jag tackar så mycket för att vi kan samlas här om 2 år och ja, samlas vi som ung minnas att du görs för oss och ja, minnas det som posten handlar om. Och jag ber om att du måste göra det väldigt för oss, det som hände. Och att vi aldrig må glömma hur största är det att du kom ner här och görs människa och att du vill komma här och tacka oss synder upp till självan och att du först alla vägen till Golgata att dödja för oss så vi står på fra vi tackar för dina nöje så vi det som om att din nöje hon är och nå mägen och ja, jag tackar för din stora kärlek för oss och jag ber om att ja, vi må ha öppen hjärta ikväll och att det som kommer fram att vi tackar det till oss och att vi vill huxa om det som hände och det som du gör det krossen och ta att du röjs upp att vi tar en vänlig tid och jag ber om att du måste signa löterna och ja, bara göra oss fri i hjärta och att vi fokuserar på det ikväll. Ja, amen. Ja, vi får synja några sanger och så kommer Simon Hansen att tala. Och ja, så får det synja. Ja, vi har nog snackat skrönne så jag hoppas att är lika spänt som vi på att god är uppe och i kväll. Vi får synja, tror jag sanger är vi får tala från Simon. Vi får synja god sätt någon du sagt. Till välkommen rösta dig kom. Och till oss välkommen långt fram. Sälj det sitter här. Cross to touch the
full communion. You are the light, song of my life. You always
at Arne får høre tale fra Simon. Det utroligt. Man synger bara vi och det får inte men alltså det ösna att pröva att synja sanjen till god. Det är otroligt hur så kärlek till helder med. Det är fantastiskt. Det är otroligt hur så kärlek till helder med. Kom morgon och där stod mig Lörsta lyfter håndtog med och värar med och jag vill det tänna vid bärst här Trok van anda trott när tjävor och han fyller med jag tror är standa trott och imot glädje och lov och kraften av himlen vill leda och bära till det hojma tjater det är otroligt kvoss och kärleken till händer med för morgon och där stod mig när och på mattan öftan lyfter håndtog med och värar med och jag vill det tänna vid bärst här tog van anda trott när tjävor och han fyller med jag tror är sant att trott God kvalitet. Og takk for senast. Det var hyggligt. Jeg halte vi der fløyre, men det var fotlare i år. Men vi der fløyre i kvalt. Ordentlig døylt av sutja dikon. Og det er døylt av være her atter i middelen tikkon. Og hvis det er bøybna vi, så blir jeg på Apostlasøna kapittel 11. Og det vil fortsette her og i det. Og jeg halte til at bådskapen som det er sintur, kan man säga. Da jeg sett 4 øyne med, så husker jeg, det er så alvorlig, det er så, jeg vilja at anker ble rakt av bådskapen under kveld. Hiven, som jeg sier i jar, da jeg begynner jeg tås egentlig for tikkun, jeg tås for gode, det er han som vånande verer nøkter vi til, som er sagt for som talerstålen under kveld. God, han kan sikna det som vi sier. Han taler til tøyen i kveld. Det eneste du skal gjøre til at lete tøyt liv opp for honom og leve for ham. Og til egentlig det som vi skulle ta som i kveld.
Og jeg vilja at vi tar en ordentlig gå bønner til åren. Men nu får jeg be en bøn, og jeg høyde at ikke noe om å bia sammen vi med. Herre frelsere, jeg tar ikke for at vi kunne være her sammen, nekv ung og eldre, her er kampstallet. Takk for en av mulighet om vi har atter å kunne samles til samfunnsmøter, til ordentlig døylet. Og gå Jesus, vi ber om at du skal tale til oss i kveld, at du skal vise oss hvor så fantastisk denne samkomman i Antiochia er. Og hva jeg ikke kjente henne. Hjelp oss at leva som deg. Bid om at det som sagt for i kveld skal være til tøyne er. Amen. Tid Apostelsøen er skrivet av Lukas. Og sier Lukas var lakne. Jeg har for en doran øyne vel skrivet, og jeg hvis tid lese Apostelsøene, så er det faktisk en nok så interessant bok å lese. Og i dag så leser jeg fra Nøytjan og kapitlene ut, og jeg halte til at vi gjør det i kveld atter, til at det er flere som ikke var her i dag. Ok? Så Apostelsøen kapittel 11 og vers 19. De som spjatt våre vi ætsøkne og største av Stefanus, fører nå om lykke til Fønikia, Kypern og Antiochia. Men tala av året til ångan utan bæst jøtar. Men mittlom torra var det nekre menn ur Kypern og Kyrene som kom til Antiochia. Her tala av torra til grikkar. Tala seg ikke jøtar. Grikkar vi og kunngjørte tøymen evangeliet om Herren Jesus. Hånd Herrens var vi tøymen, størst tal kom til trygg, og vente vi til Herren. Tøyent om dette kom han nå, sankom i Jerusalem for øyre, og tøy sendte Barnabas til Antiochia. Da han så kom her, og fikk nøye gods av suttja, glettes han. Og han anvendte i ødel at de skulle sette seg fire i hjertanen, at halda fast vid Herren. Tøy han var gode med og fotler av høyla andanen, og trygg og store skære var vunnen fyrir Herren. Så får han til Tarsus, og løyde til Saul. Og da han fann han, for han atter til Antiochia, vi honom, og helt år var der nå sammen her, og i samkomne, og lært å store skære. Det var i Antiochia. Lærersvennerne først var kattleier kristne. Av hesen døven kom nekre profeter om han ur Jerusalem til Antiochia, og en tarra at Agapos røstest og sier vi andanon fra at stor hungersnei skulle komme iver Atlanheim. Hon kom øysene av døven Claudius her, var det i 90 år. Ta gjør du lærersvanner av at tør skulle sende brødene som i Judea bo nekka til hjelper øyn og kvør etter førmån og søgnen. Hetta gjør du tør vi og tar sendte Barnabas og Saul vi tog til hinar eldste i Jerusalem. Og evne, skal si det rett, evne i altså sankoman, hon det verdt. Og jeg husker at jeg grøyde til å fra møgnen opplevelse om sankoman i jar. Jeg har haft nekka opplevelser. Og i nekka sankoman. Jeg har også haft nekka kjeilige opplevelser. Og morgen nøyt. Og vi tar til hårda vittnesbord i jar om at det er at oppmuntra. Jeg har ikke hos om det at klappa ryggen, det er så veldig stått fra en sparsje atterbarst. Ja. Hva er det du? Er det du hesne personer som oppmuntrar? Eller er det du han som sparskar? Ja. Nå, det er det som jeg kjenner samkomna
i Antioquia. Nå, jeg kan legge træt til som jeg sier i år, ja, i samband med det jeg klapper ikke, at vi tar imiske gaver. Har du hørt om det før, at to er en så gav og gav til å spille gitar, eller to er en gav og gav til at tala, eller du kan ha en gav og gav til å gjøre filmløyk, eller drama, eller synja. Ångastene i Bibelen leser vi om at det er en gave av pojke til folk. Men oppmuntring, det er en gave. Det er en gave at oppmuntra. Så Arne glemmer det, vet som jeg skal si, så vil bare si vi til, eller tikkene, som er oppmuntrere her i kveld, til det er imisk her i kveld, som har til gavene, vi har bruk for tikkene. Samkomman i 2022 har bruk for tikkene, som har gavene av at oppmuntra. Jeg nevnte nekre personer som oppmuntrar meg, som har oppmuntrat meg. Sjående mine foreldre har alltid oppmuntrat meg, minst omkant jeg ikke har finnet stål fra mine foreldre og sjående. I samkommende til meg, jeg leser ut med sin navn til honom, til at han hva som han men lukker meg ikke. Jeg halte at onker Abba døtter her, lukker meg ikke. Men Christian, vi mener samkommende, har en gav at oppmuntra. En eldre med i samkommet sjokk. Og jeg vet ikke hvordan ofte han er kommet ut til munnen og sagt, klappa meg i ryggen og takka for det. Da jeg kom inn her i kveld, så møtte jeg en rygg av folk. Og jeg holdt seg ikke på meg, og anker holdt seg på meg, men en av de første som jeg møtte, det var Justnes. Han stod til bønt mot meg og gav meg en oppmuntring. Og således har han vært alt hva jeg har kjent Justnes. Jeg sier ikke for rosa tøymon. Jeg viser det bare for at det er en gave som tar hava. Og det er også kvinner som har disse gavene. Vi tar bruk for tikkene, ok? Og tid vita vel hva det er. Hva finner du opp når det er fall? Men vi tar bruk for det, ok? Så halt fast i oss nær tid. Det som jeg håper på å komme i jøkken i kveld, det er tutsjo lærdommer ut fra tog som vi løser i jar, det som jeg akkurat har lyst opp. Ok? Jeg skal ta lov av nek, men jeg skal akkurat ganske tenke sin langt tog, men i øtlen så halte jeg vi tar noen tog til det. Ok? Så hvis de noterer, så kommer det tutsjo punkter som noen ting som vi kunne lære ut fra i Apostelsson kapittel 11. Og jeg kan legge til øyne at som jeg har 4 ganger til å lese talene her, så er faktisk ferdig at elsker samkomna. Det er en fantastisk samkomna. Vi kom inn i kapittel 13, må jeg løte. Jeg vil at vi, og ta i snakker vi til, heter ungdomsmøte. Tid er jo fremtiden, ok? Tid skulle skapa samkomna som kommer i morgen. Nå, det første. Det er lært okkur gerast kvinnor og menn, jenter og dronger, som innskja at gjøre helt særlig ting for Guds rydg. Ivskriftene kommer er jo ikke bare stått her i det. Okay? Lært okkur gerast kvinnor og menn, som innskja at gjøre helt særlig ting for Guds rydg. Nå, hvis vi færer til vers 9 nere, her stender at de som spjatt våre vi ætsøkene, og størst av Stefanus, får nå lykke til og så videre. Det stender bare de. Som jeg nevnte i år, det stender ikke om apostler, eller profeter, eller noen helt særlige folk. Det er ganske alminnelige folk som stående av første samkomne ever. Følte du rakt han? Følte at tiden kunne rakt av oss ned?
Det kunde akkurat samma vara till att det var det inte. Dramaböckerna för drama nu. Det rösar sig upp nu för vi vet att samkom. Vi får glad vid det och krästan. Så enkelt var det. Nu, om vi inte anser efter, tar vi läsa det, om vi inte anser efter, og lykkes det gå, så oppdeler vi slett det her. Så halder vi, dette var sånne stormenner som stod først og samkomne verden. Det passer ikke. Ganske alminnelige folk som opplevde til at Stefanus ble støynauer, og de ratt oss sjående og ble spjatt ut, og noen av de vanlige folkene stående og samkomne i Antiokia. Nå, det stender ikke om at det var noen helt særlige talere. Det stender ikke om noen helt særlige gode sangere, eller toneløgere. Ganske alminnelige folk. Onga coola taler, klæger, eller nækka som helst. Bæra vanlige folk. Hvordan er det ofte vidfæra, så kan jeg få møte, jeg må være i hæsen, hvordan nu er jeg mannfolk, så det er ganske nemmere en tid, konefolk, men no offense, jeg har trutjere i min huset, jeg bruker lyset mer til igjen. Ja. Vi leser ikke om det var noe krav. Særlig å få inn klæger eller noe. Jeg minnes, vi tog samband i at øyne munnen heter, øyne munnen oppmuntrer George Verver, så han lever enn. Han sender øyne fra vikene, torsdag, og en antakt ut av YouTube. Fylkonen, det er utrolig interessant. Jeg minns det ene fra vi var å møte, og jeg var ved noen, og han stod og taler akkurat som her, og her som vi var, her var det olja, det var slips, og kyrsta, og alt det der, det skulle være olja fin, og jeg minns også at jeg hadde tradisjon, at man skulle ha alltid en nødja bøybel, og ikke så sliten ut. Akkurat her, jeg tog i samkomne, jeg var ikke kvøy, men det var åpenbart en ting. Da slitten bøybelen, og hun var hjemme, han brukte det hjemme. Jeg minns han stod og talte, og så midt under talene så tok han slipset til seg selv og skradde det av, og kastet det etter den eldste som satt fremst ved søgene. You don't need this tight! Og det grøtte han etter han under skjøt. Og liksom pointerer akkurat det som er her, at vi har ikke bruk for at det ser ikke ut på en særlig måte. Vi har ikke bruk for at det er en bestemt person og på en bestemt måte, oppfører det på en bestemt måte, synge eller snakke på en bestemt måte. I behøver ikke. Vi har bruk for det her, akkurat så det som to erst i Guds rydg. Ongen tar jeg kom til Antiokia, tog det var samflagsmøter, til dømes. Etla, onker cool konsert. Etla, onker særlige gode talere som kom utenlandet fra, og nu skulle de ha møter i Førjun, og til dømes, det som vi opplever her, og så færre ødelt, var det. Det var jo rørst det som hendte. De kom her, hvor kom de til Antiokia? Hvis vi leser Apostelsønene, de kom her, tog de yngste er brøye evangeliet om Jesus Kristus ut. Og det skal jeg lova for at jeg lukker i stedet. Nå, i år så nevnte jeg bøkene William Sloan. Vi møtte Øssur til papi Øssur som skriver han. Og Øssur, han er helt sikkert glad for at papi sa nått. Jeg vet til at han heier tilfell til en tveier som mange ganger kom ut. Så det er cool hvis en tveier kom ut. Men tid, hesa bøkene jeg leser første før jeg var 19 eller 20 år. Og jeg var så oppmuntret av henne. Det er en virkelig god bok å lese. Så jeg vil bare ikke deg til å lese henne. Og hun er løtt, og jeg tar seg omkring av deg som leser henne. Det første vi kan si, det var det er en øyelig god og løtt bok å lese. Kjøtt å lese. Lukk meg ikke. William Sloan, han feres rundt. Da leser jeg et utfrelse bøkene her. Han var eimjøk. Han brukte
ta gavene som han hei. Det var mittel annet at oppmuntra. Han brukte gavene at oppmuntra. Nå måste du låsa väl efter till som ta gavene oppmuntra. Han brukte ta gavene oppmuntra til at evangelisera. Og det skal jeg lova for at det rikker. I generationer har vi skikna av tog som hese mævren. Gjort. Han gikk ikke rundt og bygde stora salar. Han gikk ikke rundt og kipa for samfunnsmøt. Han gikk ikke rundt og hei stor møter. Han var stittler. Og i en liten husen, vi så inn av her som mamma min bo i Sirigøtta. Bant vi så inn av Vælet, her, de som fra Sirigøtta. Vi så inn av Vælet en liten svart hus, vi har en sånn panoramavinta i Erva, som venter mot Sanden. Det huset her ble Williamslån mottagen. Og i 2 husene. Og tann horen, som fra spilleplassen, en sånn pikke lille hor, hon ble bygd til prest, men Williamslån stakk øsne brukene. Og han får innkjønnes horene, og så var det lite kamer til venstre. Her sveva. Og sier godt. Og ångtøy, så fikk han ångtje sted bygd. Og bo i en hodjus. I Kavastormen. Alt det her kunne du lese om. Tid, okkara samkommer, og når jeg sier samkommer, så det også en tid. Ok? Det også en tid. Jesus døde da han var 33 år. Så okkara samkommer til å si tid, vi må sende fløyre ut av bo evangeliet. Så let okkon gjeras kvinner og menn, jenter og dronjer som innskja at gjøre helt særlige ting for Guds rydg. Nummer 2. Let okkon fauna lojengina som fylgjer vi tog at være kristen. Til at være kristen, minnes det jeg les, hva var det som var så nevnt av minnes det jeg minnes det til versene? Apostlasån 8, 8 og 8, 8. Altså det. Apostlasån 8, 8 sier, men tid skulle få kraft, ta i heilig anden kommer i tikkun, og tid skulle være vittnemøyne, bæge i Jerusalem, og i ødlun Judea, og Samaria, og lykka til enda gjerne. Det er det mest fantastiske verset i Bibelen. Josva, nei. Jeg er så vennig å si Josva 8:8, at jeg elsker det. Men her er det altså Apostlasån 8:8. Det kan bli oppe av Josva 8:8. Apostlasån 8:8. Men det motsatte av Apostlasån 8:8 Apostlasån 8:8. Det som då är väl matematik. Det är likvi. Saul samtykte i at han var dripen. Og samma det brast og hør ætsøkt imot det sankum i Jerusalem, og det var spjatt Judea og Samaria, öll utan apostlene. Til at være kristen, det fører lojing visser. Trygg ångon øren. Så Bibelen fotlaut. Jeg prøver ikke å si mer enn nesten alle apostlene ofte i Johannes døy jo vi er drypner, krossfester, halshøgter, krossfester opp og nyer, høtten nere etter, og så videre, og så videre. Trygg ångon øren. Ångon pratikmannen som sier til at vi er kristen bare godt. Det passer ikke. Tverstur imot det. Hvis vi som kristen fevna her som sannløykan at vi loja, så vi det rattere loj. Og det er kanskje akkurat det som problemet til okkur, til det at alt blivit så dårlig beheilet. Men det Guds vilje at vi skulle loja. Han lovar
enta flere ferner lømmes i Filippe Braunen 8 og Filippe Braunen 3. Han lover vi skulle jakna løying. Og all kristne kjenner til det her. Legg merke til det som jeg sier. All kristen kjenner til det her. Og hvis du er en kristen, det er helt sikkert onker her som ikke er en kristen. Men hvis du er en kristen, og du først ut, og fevner hendet sannløyene, så legger du mest til det rettelige kjøtt. Hva det betyr at vi er en kristen. Om vi ikke at leva som kristen, har meninger om ting som hender i samfunnet, offisielt, ikke bare for meg selv, men sier okra meninger. Om vi sprøy evangeliet, da jeg sier evangeliet, så sier vi folk, forteller om Jesus, og at jeg har bruk for honom. Så må vi offra, og så må vi loja. Og vi må gautaka det. Så det er en pastor av å være kristen. William Sloan, after vi leser flere ferner om at han lei for Guds skuld. Jeg nevnte, han gikk ut i storme, kavarotje, han slapp ikke byggvann her stedet, mot så en hodtjuse. De ble happa i. Han skriver innenfor at det er ikke portre av havan. Huset stender enn her, vi vet ikke huset til William Sloan her. Ta dit genga for bo i tinghuset, så genga det nye tinghusvennen, så er det 2 hus her, et kvitt og et rett. Det er reia til ikke William Heinesen, og det kvita, eller som William Heinesen er oppvaksen, og det kvita til det som William Sloan bygde. Det stender enn her. Og han var veldig glad for sin hava, det visste ikke til at haven er det er stadigvæk trå som han allerhelst er planta et langt annet på en tå. Det tok portre av grutt i havnere. Så han opplevde nek kjeilige ting utan affæra langt ut ut. Ikke bare han, men familien. Og til øysen tid, hvis du to offisielt sier vi folk at du er en kristen, hvis du offisielt gjør til noen mening til kjenner, ja, men så lujer ikke bare to, men øysen til bøten, eller til familie. Bæg mor og minne. Og til Guds vilje. Det er snett jeg vet du. Ja? Det som er aldri står snett, det er at folk skal få at akkurat det motsatte på sjur og Guds. Nå. Det samme er galtande innenfor samkomna som var inne i Jan. Jeg har opplevd det av løsens sjølver. Jeg visste ikke jeg har tid til å oppleve det. Men jeg har i min løy opplevd flere ferner at ung folk har finnet sparsk i stedet for klapp og er omgående kommet etter. Og så kan man si at hver er skiltene at det vet jeg ikke. Men god tid minnes til det at det er en pastor av det kristne livet. Hvis du stiller deg opp her, synja, eller spela, eller vittna, eller drama, eller whatever, så har folk en mening om det som du gjør. Hvis du stiller deg ut utenfor her, og prater evangeliet, for øtlån, så har folk en mening om det som du gjør. Og de som ikke er kristen, eller de som er imot det der, de er ikke bench for å si det vitt. Men stekka ikke. Stekka ikke. Stekka ikke tid. Hvis onker kommer og skuffer til henne, halt og fram. Og hvis det er at jeg glemmer alt om min artell, men så til te tar jeg det for å oppleve det. God tid. Så la oss begynne i Sankoman. Så la oss begynne i Sankoman i Antioquia. Minnes det de gjør, at snakker man det elden, at
Saul rundt å drepa samkomna. Vi har støyna Stefanus og helt det så. Nu fikk jeg måra deg. Ja. Han trampar jo av elden og elden exploderar. Det är fantastiskt det. Det är så det god arbeid. Og jeg gjør noen løying, og Stefanus ble støynauer, trampar jeg Saul av samkomna, og elden sprøttest rundt i Israel. Og vi er. Og vet dere hva det coolast er? Saul sjálfur ble frelst av en til Damaskus. Til en gav søv i alt for en. Det er så helt sikkert. Det er fantastisk å vite at god arbeider og gjør noen løying. Det er så det er nevnt at det er alt ganger vel. Det er simpelthen så nevnt. Jeg skulle tale i kveld, og som jeg begynner vi, kanskje indikerer jeg begynner vi, at jeg har haft ordentlig ringt ved at jeg følte meg så vøykan på en eller annen måte. Det er jo ganske veldig fornegg av til mulig. Men det hører til. Det er en pastor av oss ned dit. Tror jeg. Let dere, heter det sin spesiell livskrift, ok? Let dere ikke være bensje for å bo evangeliet, for ikke tryggvande, utropstrekk, punktum, ha, spørsmålstegn. Let dere ikke være bensje for å bo evangeliet, for ikke tryggvande. Altså, og så sier jeg sjående. Nei, jeg mener det. Tror jeg at vi trusta ikke myskre vekk. Vi bærer på evangeliet inni i okkar høyt og sæl. Jeg kjedder av det, det er døylt å gjøre det. Og jeg skal lese noe så for om man har løtt, og det hentet. Men det er ikke her vi trusta myskre vekk. Det er ikke sånn på klokken 6. Eller ungdomsmøte, eller hva det skal være. Det er hesen kapitlen av prekkum. Vi må ut. Vi må ut tid. Og det er ikke mye i år. Det er Jesus som sier det. Færre ut. Det kan ikke være anklar. Færre ut, sier Jesus. Her som det er vant av meg. Og da jeg snakker om det som er vant av meg, så må jeg i øsene vi i klassen. Jeg må vi i skolen, arbeidsplassen, og vi tenker av familie, vinen. Gjør vi dere til kjenner hva det er, hva det er halta. Jeg vet det, jeg selv opplever det her. Jeg ång til arbeids, så lett på hun natter, da er det. Orsk ikke skje med mening. Stand opp for Jesus. Vær ikke bengen for å bo evangeliet, for ikke tryggvand. Og hva jeg sier akkurat så, tog at vi har det så døylig beheilt at hos evangeliske taler for å gjøre om tryggvand. Skjønner du? Vet du hva man kallar det? Det er faktisk et engst ord. Det er det transformation. Og det er synd det her at, og det er ganske særlig kjent, ja, det er også kjent i førjen, det er det at to liksom shoppar, du vet, i middelen samkommer dreier i minst tryggvande tilsyn, og så teler man hvordan jeg vil hese samkommer, nå er det så døylt, og så er det samkommer, og så nå er det nekver, så gongt ordentlig vel her, og så videre. Og vi ser alt det er mennesker, vi heter også, jeg og to, vi gjør det ødel, vi teller og sier, suksess. Da vi tar til tinsrid og sore, så håper jeg at det kommer bare mer enn 0 trus. Så det var om ikke annet onker som kom til å ete burgerne så vi gjør det. Men det kom i 300. Så er jeg rævlig glad. Men øyn ble frelst. Vi minst alle og en jenta ble frelst. Og det er tærlig elsker. Nå, færdig ut.
Jeg ble øyelig skuffet av en vin som så jeg hodla flenne etter at onker er utemøtt. Jeg halde utemøtt er underrated ved det. Hvor ikke har utemøtter? Ja, men vil ikke høre, vil ikke skralla, og vil ikke til flås litt, og du vet da. Ja, finnes det slag. Jeg har hørt sangen Jesus Freak fra DC Talk. Handler om akkurat det. Jesus Freak. Det var altså man with a mission. Okay. At en maver som ikke er bench for å stidla seg opp. Jeg får ikke rappa for det på alt, men du rapp. Og så fer ut. Og det er så cool. Kanskje det tog så nervøs i kveld, til at jeg vet at hvis onker tenker at det er for fullt, så gjør jeg det da. Til det er ung, og til det er frisk, og til det er festlig, til det er vi på det. Jeg er så vilja at vi kunne gjøre det. At vi får ut at trusta myskre vekk. Vi gjør det ikke inn i salen. Fint at jeg har det inne i en sal, deilig, en høyder og lekker og drekker mor, kaffe og utstillinger og instrumenter og alt deilig, super. Men det er ikke her vi trusta. Så skal vi det ut. Vi skal ikke tia. Vånande for at det oppmuntrer oss ned. Vånande for at det ut og boa hans evangelium. Vi er ikke benchen. Våna, det er håpa, altså våna verlig innelige, trygg og lyd av at han vil hjelpe til. Omkring at de kan sitte og sier, man kunne gjøre det. Nå er alt flott til havner. Havnene blir så rævlig stor. For her man møter rundt om i førgen. Og i det mot tid som er her, og som er fra havnene, tid har en særlig oppgave i førgen i det. Tid har en særlig oppgave. Og hvis man kan ha lakken til havner, jeg gjør også inn i midtelen. Her er nekke bøylinger i havn. Her akkurat kan gjøres. Nummer 4. Nu skal jeg skunde meg jøkken resten. Okay? Læt dere ikke fokusere på tøl. Jeg har langt vært inne i at vi telja og studerer tøl og fekna som tøl og så videre. Men således vi er ikke i Antiokia. Og Jesus, han var så rævlig negg møyre enn å tæl. Hvordan jeg kommer møte, hvordan jeg blir frelst. Det handler ikke om det. Det handler om at vi kattler av folk om at dodja i Kristus. Og at gjerast hansara. Så let dere ikke fokusere på tale, men let dere fokusere på at folk blir født av nødja. Nummer 5. Let dere ikke samkommer at djeva mor. Og nå er det heter øysene til dere ødla. Let dere ikke samkommer at djeva mor. Øysene pening og gaver. Nå, nekva her som tryggvande, vi leser det tydelig ut fra tøy som vi leser. Nekva tøymon var fatøk. Åtto ikke nekv. Og sjølvand i øya det ikke nekv, tar det flutja. Det flutja av, akkurat som ukrainerne flutja i hesten dagen, det flutja av ur hals og herer, i en kofferste. Godt nok at det ikke kofferste dag, ikke fram, men det hadde vært en påse, et eller annet, det hadde tingene jo i, og så rundt det sted, så det hadde øyla lute. Men tåsa vid evangeliet for en person, samstundes som vid liva evangeliet. Det er ikke å si, til så dårlig var kristen, og så er Jesus, han var så gaur, og jeg vil gjerne oppmuntre det, og så lukker så Jeffs å snakke, og så lyser lysstøyler, eller tøyn mat jeg vil på noe helt annet. Men så spekulerer man på, ok, hva skjer det? Jeg tror han er kristen, men kanskje han skjer lukket av et laksår. Det handler om at vi ikke er bensin for at djeva fatøkken, at hjelpa flyttarfolket som kommer til førje, til dømes nå, at vi hjelpa hver nøren, vi onkron. Det kan være onker
en mamma som de kjenner, som de kjenner vil hjelpe vi at ta vet ikke, omkring at omvel okkurs, det var ikke omkring at du kunne lære til timpermann. Super. Det kan være at du kjenner omkring som har en bil som ikke rikker så vel, som burde lukke åkt etter. Det blir vel til. Det kan også være at de kjenner omkring som ikke stod så reelle var rockning, men så de kanskje kunne hjelpe litt sin tur. Ja. Det kan være omkring som har krabba, som ikke orsker å gjøre med til familiene. Her tid kanskje kunne få ut, jeg vil gjerne gjøre en døvra, frutja det eller så. Det er sånne måter vi kunne hjelpe på, og vise til at vi har og livet til som vi prater om. Nummer 6. Lät oss elska Guds stort mer enn vi elskar okkara liv tid. Her kommer vi inn i kapittel 13. Lesa lukka 3 vers her i Apostlasøn. Og i Antiokia, i samkomne her, var det profeter og lærere, Barnabas, Simon, som hadde tilnavnet Niger, Lukius og Kyrene, og Manaen, som var fosterbror Herodos, fjordungshøvdinge og Saul. Medan tegn og hilde godstjenest og fasta og, sier Høyla i anden, tætje mer ut Barnabas og Saul. Dette er jo i samkomne i Antiokia, ok? Dette er medan de har et møte her, ja. Tætje mer ut Barnabas og Saul til verste, og jeg har kattlet tøy til. Ta fast av teg og bøye, og tar lød og hentene av tøy, og lød og tar så færre av sted. Det er helt godstjenest og tid. I morgen, kl. 12, ta fra vidt av breidbråding her. Kl. 2, fra vidt av breidbråding her. Takk, Maria. Og det er jo dårlig å se nek. Så jeg tilber at akkurat kristna liv begynner vi lovsange, som vi begynner å møte her i kveld. Og tilber han. Det er bensin i akkurat liv som krist. Det er bensin. Det er akkurat orska. Og selv om det er akkurat konger vertur akkurat tilber han. Selv om det er akkurat konger vertur akkurat lovsang. Og det er tøy vi evangeliserer. Det er tøy jeg vil ikke sånn flere folk prysa god. Så lät oss elska Guds stort mer enn vi elskar akkurat liv. Lät oss rævfesta Guds stort i okkon og rundt om okkon. Mer enn vi elskar akkurat liv. Nummer 6. Lät oss fasta og bia og lyta av høyla i andan. Hadde nekkan prøva fasta? Hadde nekkan prøva det? Anker, nikker. Det er ikke vanligt at vi gjør det her. Det er ikke noe som vi fokuserer på, men det burde vi gjort. Kjenner du en som heter Tom Roberts? Han eter ikke torsdag. Det var ikke man gjør det nå, men det gjør det ikke. Han er veldig rett for. Fasta i torsdag. Fast. Jeg har ikke prøvd ofte. Jeg har prøvd ångt. Jeg minnes øyne før vi prøvde det. Det var helt til at det var så langt. Det var 24 timer. Og vi bøde og sunke og fasta. Og det var forresten øyne nere i Sur-Afrika. Jeg minnes det en. Ta fasta av deg og bøde og ta løt og hentene av deg og løt og ta så færre sted. Tid. Hette er viktig, som jeg kommer å si nå. Er det klar i hvor så lengt ute i bådskapen som vi tar på er? Er det klar i hvor så klikker han er? Altså, tror husk deg om at vi kommer ut og sier vi en person og vi er sånne postmodernistiske, humanistiske heimen, sier vi til at du er deg i synden tøynen. Og du måste vänta vid, du måste få oss av nutjon. What? Det er flere etter dere, og jeg tror vi heldig på Superman. Jeg gir meg Superman en bok eller en film. Nei, heldig Superman enn det som du snakker om her. Det har vi virkelig hørt.
Det är inte en sova, det är inte fiktivt. Det är folk som har sagt det vi med. Då jag tidigt på samman och har skulle vittna för dem. Ja, så trycker vi helt på sågman. Är det klarare iver? Gå så längt ut till er. Det som vi fortäljer dem, att de må föras av nutchen. Och ett annat, och hvis de så överhöver tøyma og høyra te, og stadigvæk lusta, eller hava øyrer, eller framför oss, så prøv å fortelle dem til at for 2000 år siden døye en sånn og en snikkere, og en krosse, og fremtiden til tøymon fullkomlig avhengig av honom. What? Nå, det en ekstra, jeg har lyst marsjnavføring i Herning i København, i Danmark. Og her hadde vi det om produktutvikling og prisavsitten og selge bådskapen og så videre. Det er enda religion, for jeg ser noen inn i imiske kulturer, hvordan vi kunne selge vår. Hatt en utrolig ring vår å selge tid. At de skulle gjøre honom alt. What? Nei. Vidare ditt autoi att ta i to först ut vånande att han har kanske hända dig eller hissa stävna så har de kanske finns mer blå på tonna och fortälja om tickare liv vi Herre och frälsare Jesus Kristus. Vidare ditt autoi att ta öjnasta tid överhuvud kunna göra och som de skulle göra som han finns jag på om till period. Ta öjnasta att vi skulle göra till ett bo evangeliet. Resten av teker hansar av. Vi er fullkomlige 100% avhengig av hele anden, at hele anden gjør sitt arbeid. Vi kunne ikke frelsa nækran tid. Og søvan så lengt ute for en som ikke tror, at det blir slett til til åkken at ivebevisa. Jeg satt øyne for en hus i Tyskland og skulle til ivebevisa og en vin som om at gjøre en tryggvand. Jeg rønte, jeg får noen forskjellige, jamen, det var det. Og så kom jeg opp til minst vi bor oppe i husen, og så sier vi Randi at jeg var ikke kvært jeg skal gjøre, sier jeg, for han skal bli frelst. Og Randi sier, hva skal jeg? Du har jo gjort nok. Lett nå holde antan ordne rest. Slapp av. Kaleb, slapp av. Han pleier å si meg, slapp av. Jeg er en tverre og sånn. Han dog det. Han sier det i någonstans. Men tekta roligt och pröva fänga detta. Ta ett och tåsar evangeliet. Det är inte rationellt. Det är hela anden som må arbeta. Inte halta att vi skulle vara cool för att frälsa några. Det skulle vi inte. Vi skulle fasta, bia och vi tar bruk för att han hjälper oss. Nummer 8. Lät oss stola tøymon som på evangeliet og be etter at flere øysene fer ut. Øysene med. Eller øysene Så lät oss lyte av at han løyer ok. Te og te og te. At han løyer til at bruka tøyna gaver her som to først. Bibeltøymar. Møte opp til bibeltøymar. Bønna møte opp til det. Hjelp og bare det gjennom tid. Tid som høyre hetta, tid som frelst og høyre hetta i kveld. Høyre god tåsar vi tikkun og sier gode to, gjer som jeg bi. Fær ut. Hvordan jeg var tog og hesar hjørne at la to at bruka för god. Till öjla moderna röjsa runt 18 student och kanske onkel sidor huxar jag får runt om alla värna 18 student i ett år. Jag får edga till affära och i mission i ett år. Och i Nepal eller i Kina eller Sydafrika eller Sydamerika Tibet. Jag valde själva affären Borodolos som Logos Hope
sista skipet av Logos Hope. Vi silte runt i India och Sri Lanka, Kenya, Sydafrika och här. Prøv å bruke 8 år av tøyne løyve til god om ikke annet. Og tog kommer hjem en brøyte maver og en brøyte kvinne. Nummer 9. Lät dere løyte av at hetta fører til at fløyre være frelst. Lät dere løyte av at hetta fører til at fløyre være frelst. Og i hese bøtjen her en åpnet, til suttje hvordan latten er å lese, det er rettelig. Så stender her, og gjør ni åpnet, sa jeg for at næla, det vil si at nå begynner at sprette. Så stender, som nevnt kom og best holdt få folk av møte i 1800 øynefors, altså dette er i det som i det er berøa, som kjøtt vil rive nye. Og i Ronavik. Hette Tansalen, det er det eldste salen i førjen, han bygde det i 1905. Som nevnt kom og best holdt for å møte i Øynefors etter at døper var frem. Så døper til døpte, og jeg tror at man tar vurst i for i Ødlund at jeg vi trykker altså på den nødja testamentlige døpen, og i brøra samkommen i Ødlføren. Så finner det øyelig med utgang, og alt Ødlfører, og ikke komme og møte, ja. Men 20 år søttene finnes hese i år skriva iver øyne bøn fra Williamslån. Han selv skriver det vi håndta. Så skriver han her 20. januar i Øynefors stor brøyting for en fram ved vujande tilgang til møtene i salen av det i herrens, altså sånne denene. Søgnas og tøyene hever salen vanlige vært fotler, og stunden hever fitt av folk være til møtene midt i viken i øysene. Så stender her, ja, nei, la meg ikke lese det, jeg kan lese det selv, det er cliffhanger, ok? men tid, hese mæveren som i 15 år gikk rundt i førjen og prætik evangeliet, sa ikke henta. Plutselig, nå skriver han i sin dagbok, nå er det fotles heller. Ein av tikkene kan være hese mæveren. Ja, jeg vet vel at det er sånn for ødelig ikke å være alt, men øyne av tikkene kan godt være det. Er ikke det? Kan du være en sånn som får ut på evangeliet? Her er en søva og hinner svøyene i åpninger om en østlending som William Sloan har lært, som har lært William Sloan østlengst i Østlandet, medan William Sloan feres i Østlandet, og hesten østlendingen atla i sjálvmord. Men han kom til Førjar. Man vet ikke alle hvor han silte til Førjar. Han sier til, han forbor seg av skipet, og sier, onkel spurte han fra først, jeg fer ikke til Førjar, jeg kommer ikke til Østland. Og han sier sjálvmord at jeg ikke gjør sjálvmord. Og leip i havet av ved til Førjar. Sier sin østlendingen. Men akkurat helt hun atter, han kom så til havn, nær, og Jack her, og havnar gøtten, og tunker i hoa. Plutselig så kommer en tankar om henta mannen som han lørte uslengst, og i Reykjavik. Ja. Og så spurte han en mann, han møtte en mann, så spurte han to, så nevnte han William Sloan. Hver bor han? William Sloan, han bor bort her. Ja, bort her. Ja. Så får han inn, og gjør en Porsche her. Jeg tenker hos vennen, en Porsche. Og akkurat han kommer inn i Porsche. Nå møter han William Sloan. Vi kjenner ikke noen. Han kommer i Bibelen i hånd og sier to, jeg får møte, kjenner ikke bare vi. Jo, det kan det godt. Så kommer vi. Og møter noen sunker det enda sannsjen. Hvilken venn vi har i Jesus av danskene, og hvor viner er av Jesus. Og Fredrik satt her, og møte, og ble frelst. William Sloan halde en innan møte, og han ble frelst. Hetta er nekka så fantastisk at vi er vittnen til at hvis vi bare leta god arbeid, hvis vi bare leta han hjelpe oss, så henter ting. Og det som vi skulle lese for deg som vi ikke fann,
Det var at nabygven William Heinesen, han skriver til William Sloan døye. Så skriver han her. Det hendte av og ta vi spalt i havan og Sloan, at hesen kvid skjekkute og svart kladde, alt og så stillfærande og frintlige bredske troboeren kom og lei håndene og høver okkara, og sier, tro på Jesus. Og jeg minnes at dette kjentes som en sikning, sier William Heinesen. William Sloan var en mial meavur av vøkstre, klanlier, men heldur herabrøyer. Jeg minnes omkant hui at det var salar røynare og eimare eknabra enn hansara. Til jeg ser at hese meaveren ut i ått og egg var en gau og stor sal og en båpere av en gledelig båskapet og en evangelistor og i sannare mersking som han stendur her og i orsdagernon mittlen leiv og blomur så lengt atre i tøyene og tog en som merskelig tøyeligur og livande for minne. Vil i alltid i takksomme og ærefrykt minnast William Sloan. Hetta skriver William Heinesen. Tid. Læt okon luita av at hetta fører til at folk vera frelst. Og så da sørsta. Læt okra luiv ta vid færa ur hesson høyme, vera eikjent av at vid våro vittne fire Jesus. Til menn, sjåvande, og kvinner, sannelig, nedbådlømmes, ble stående av Trimon, systron. Så det akkurat lukket nek til tikkun, kjenter. Sankomma som genjui, ble stående av Trimon, systron. Og det nekvar sankommer rundt i fyrjon. Nå snakker jeg brøra sankommer. Jeg tror at William Sloan, da han kom til Føyer ur Hetland i første sinne, han har ikke drømt om at hva det 20% av Føyeren skulle høre til lese sankomna, men egentlig råkne helst vi at han legger noe ut. Til det som han gikk på i, til å være du frelster. Jeg visste ikke at han gikk ikke på i hver sankomna til gonger i. Så han har visket, som han William Heinesen skriver, en eimjøk med oss. Det nekv tryggvande i sankomnon, utan imisk og sankomnon i det. Men det øysene nekv vantryggvande i sankomnon i det. Tyvärr. Paulus, han forfylte først sankomne. Og jeg vilja nå kunne vustykna korst. Men i Antiochia, da byrja jeg i Antiochia. Og noen få årsaktene, så sprøytes det som eldur opp et torskoinon i det, han da var inn og nyr etter, og så fikk han, så ble han kattlet til å fære over til Grekaland, Filippi, de kjenner fengavåknaren Filippi, og så ble det vi her, og han tog enda vi 200 år etter Paulus levde, det var nesten alle taverande høymeren som vi kjenner i det, altså Vesterhøymeren, Krist. Tog at hentan sankoman, det er fantastisk å lese, hentan sankoman ble stående, og at Barnabas kom til disse sankomna, og Barnabas får til Tarsus etter Paulus, hvis Barnabas ikke har gjort det. Kanskje to sider og høyre det som jeg sier, og du hokser, jeg burde gjort hatt, men du gjør det ikke. Undermet ikke hva du kan gjøre som menneske. Jeg har sett flere dømer om det, at mennesker kom inn, og vi har noen lyttlån kommentarer brøyta fullkomlige livet til en person, enten til det bedre, eller til det ringa. Undermet ikke hva hun samkomma kan gjøre i Guds navn, og sammen vi hans høyla i andre. Og ta beie til det ringa og til det gåa. Og ta det viktig at tid øysene som ganger samkommun
rundt om i förrjun, at vi har vært eia vi hver sank man er. At vi ikke bare lender døkken atter og sier nå alt det finnes i ordan. Hvis det ikke er det. Det er så dår sank man. Tid undermet ikke Bibelina, årgods og kraften i henne, og bønene. Det er utroligt hva i bønnen har stor kraft. Jeg var ordentlig, jeg visste ikke ordentlig, og sier vi i sannhøysen av inne, at jeg har ikke ordentlig, det er ikke ordentlig kontakt opp etter et loksår. Og så satt jeg at jeg banke og Janne, og så setter jeg bare bien og løtt. Og det er akkurat som, yes, hatt av det, takk for god. Så undermøt ikke bønene og henne kraft. Jeg kunne sagt nekv ting at rett, men jeg tar ikke god for at han har frelst meg. Og så til det her. Er det nekker inni her som ikke er fødder av nødjon? Du er kanskje ikke å møte alt et liv. Du er kanskje hørst evangeliet 1000 ferner, men du er ångan til fødder av nødjon. Hamsens skapare valgte å komme ned her og gjøre noe, at dodja for det. Han valgte at livet et helt liv av hjørne, synda fruer. Han valgte å bli tidsen, huflångt, sparskaver og bokaver, håndtro på en kross, for tøyna skilt. Og jeg vet til å hente søvann for nekv, og særlig hvis jeg anker her som ganske ångan jeg har hørt det for, lengt ut. Men jeg vet også til at bare vi at jeg sier hest ingeniør, som fra Bibelene og fra Årgods, og gjør noen høylig antan, kan han tale vi til på nå. Og jeg nevnte søvn om Lazarus og Jar, og nevnte han at nå. Lazarus la her enn i grøvene. Alt Johannes evangeliet, alt Johannes evangeliet, til å lese det der kom hjem, skriva til dette klimakset her ved Lazarus. Det er akkurat som en sånn bildja, og så kommer et Lazarus, som en mynd av frelsene. Han la her, og Jesus røpte av han. Det kan være han brukar okken her, låsensbølgen, dramabølgen, med og det som hendte 17 i kveld, til å kattla av det. Men han kattlar av det. Han som hekker krossen, han som lever i det. Så jeg får be til om at takk mot honom, og han sa hver to erste tunn og løyve. Skal vi be. Takk Jesus for at du erst okkara frelsare. Takk for at du er min frelsare. Jeg vet ikke om du er frelsaren til ødlån her. Men du kan svære det. Og jeg ber deg om, gå Jesus, at du måtte vise okken den rette veien. At du vil vise okken hvordan det er en tøytning til hever at vi erkjenner til at vi er en kristen hever og en prus. Gå og god, jeg ber deg om at vi ikke skulle være kuarer, men at vi heller skulle være oppmuntrere av folk. Ber deg om at du vil hjelpe okken at elska kvann annan, og gå kvann annan, og liva til en bådskap. Takk Jesus for dette kveld. I tøyn navnet. Amen. Punkt, halte jeg, og jeg husker hvis jeg kanskje også jeg fikk skrive et nye Jesus hum du vel at enda takke deg hvis jeg vil ha det etter så 4 løtten som kommet enda gjør det som kommer enda vi får synge en sang først
Si Herren och tack. Det är att man röjser det på. Bestämma och See
ja, vi får ända så för lötna nu och tack för det Simon. Ja, det är alltid viktigt att vi höra till en samkomma och ja, att vi gänga här och kunna bli uppbyggt här, men också att vi och samkomman som böt Guds för honor, att ja, att vi lyckas Jesus och öppen och välkomnande för honor som Jesus säger det. Och sånt här som man tar sig om att på evangeliet är som att fortälja öron om det som God är för oss och det som han gör för oss. Och att vi lever evangeliet ut. Och ja, och minnas katt och kall och jag som liv den är. Ja, vi får ha en steg nu i 20 minuter. Så vi blir efter klockan 12. Och det dräcker månader i det. Och tid är välkomna att få att kaffe och te och kakor. Och här i det har vi sån basar. Tid är välkomna hit här i det och ta sig till som är där. Och jag hade också, alltså man kan köpa också i det böcker och sådär. Och så blir jag ut efter klockan 12. Och det här är en spännande skrån ta oss. Ja. Vi tackar, go and
prisa ter god, synja fagna var sång, till vår frälsare stora, vår Herre och Kung. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Vi lovar dig god, för ljuset så bjärs, som har Golgata skojnen och i mörkret så svart. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Vi tillber till alla dörrdebat här, tog oss namn som att rösten och synd vara bär. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Vi avkallat här, kom och vi och kom ver, så försvar för att känna att förstår du är. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Halleluja. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Halleluja, tun äran. Halleluja, amen. Kom och vidja och kom frälsare, öjna färd. Så får vi da börja åter till det har kommit att sätta dikon åter. Vi tar nek mer spännande öskrande och vi färra. Sinj och en sang Arn Gjördes kommer upp. Gör en glädje. Gör en glädje. Jesus han är här. Han och prisen är. Sätter hört och jag vet. Valda sojna ska. Och hans kraft och släpp. Gör det fylla ska. Han går smått i ödor. Man ännu öppnar sig. Och går större kärlek.
Ja. Ja, hesa sånn løtnar vi øsne nek spennende å skråne. Vi får altså et drama fra dramabørsen ur Nebo, Tofton. Og vi får høre två vittnesbordar fra Salmon, Gregersen og Ronjo Erlingsøtter. Og vi får synge mer sammen, og vi får øsne høre en solosang fra Paulo Alesne. Og ja, det var spennende. Og vi får börja ved at suja drama fra dramabørsen ur Nebo, og at han her kommer Salmon. Jeg har vittnesbord. Ja. Speak to me. I want to feel you. I need to hear you. You are the light that's leading me to the place where I find peace again. You are the strength
how can I stand here with you and not be moved by you? Would you tell me how could it be any better than this? And how can I stand here with you and not be moved by you? Would you tell me how could it be any better than this? 'Cause you're all I want, you're all I need, you're everything, everything. You're all I want, you're all I need, you're everything, everything. You're all I want, you're all I need, you're everything, everything. You're all I want, you're all I need, everything, everything. When how can I stand here with you when I've been moved by you? Would you tell me how could it be any better than this? When how can I stand here with you when I've been moved by you? Would you tell me how could it be any better, any better than Would you tell me how could it be any better than this? That's långt fram. Ja, hörs. Har du med? Vänta, så jag kör fast. Ja, center. Fint. Vad har du hört med? Nå. Ja, jag heter så Salmon Gregersen. Och kanske det känner mig hvis vi var möten i jar. Så bjöd jag in. Eller faktiskt bara mamma, men jag fick vidare då av möten och ta jag lust vid. Det är nog så. Men hvis jag känner mig så ja, jag ska säga om jag så jag bygger Syrgård då. Jag gänge i Philadelphia som är gott check och jag gänge av mina Anare och så är det Notterbraid för att vinna. Men ja. Så det är ganska hårt som att säga att det var det som jag också att faktiskt att ta som. Jag tar så man tar som alltså nu ändan tar jag till om frälsna. Och jag vet inte att det är frälst. Jag kanske bara börja vid att vittna att är frälster. Och men det är inte att man för att ta som det faktiskt är att om frälsna. Men mer faktiskt om
faktiskt sätta en spårning till Tikon. Så Tikon spelar dig själv. Det spelar inte hand upp det men hur kan man veta att man är frälst? Hur kan det präkva till för mig själv? Hur kan jag veta att jag är frälst? Och jag själv har stött vid hur att alltså jag för så i vad så alltså vad är ju ordentligt frälst? Man är väl ganska tror jag väl ja. Och sätta hans spårningen. Alltså kan som behalda mitt trick va? Kan som det inte är verkligt. Och det är nog stort byrda man kan gänga vid. Och jag tycker det är redan liksom här det som byrna eller haft det. Och tog också säga att för att ta som te. Och ja, akkurat det alltså hur kan du veta att det är verkligt trick va? Ta alltid fan det alltså ta så gjort det här vers med realjanig. Det känns alltså säkert Oliver sen det Brabrans kan säga ett låt. Här ständer trygg är fullt vissa om det som vånar vi samföring om det som inte sas. Jag har alltid nog så ringt att skilja hur så att det först alltså förskon det men så får det faktiskt inte det alltså att du älskar som man får version så kan man finna det. Det är så versionen NIV. Så sänder det här. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Och det är sådana månader till att av förskon så säger han trick. Men en skon program faith. Och här är faktiskt en månader det man säger alltså belief till trick som omsätter direkt. Men alltså som man inte kan det faith till det som man säger är faktiskt för att vissta till confidence in what we hope for and assurance about what we do not see assurance till samföring ja. Vi är då vi har fått vissa om det att det passar och vi vånar att det passar. Och det är samfört om det att det passar. Och det är också för det är skjutja som man säger. Det är också skjutja. Det är inte fysiskt. Jag är inte ser Jesus fysiskt stand där. Jag är inte ser god. Ja, det är också för det är inte skjutja. Det är andaligt. Det kan vara nog så riktigt skilja. Alltså vi ser skjutja stål. Så det är skjutja nere. Det är neglatt att trycka på att en stål är det. Men det, som man säger, det är samföring om det som inte sas. Assurance about what we do not see. Och faith till ösne ett annat år som det är ett år som bland samman som man säger alltid det är trygg och allit och viss alltså fotlösarna confidence. Det tar 3 år bland samman. Och det är värst hjälpt mig okej, det passar i min liv ja. Så det har hjälpt mig går nog så väl. Att det är livet igen. Och jag hade hvis man ser till hans spårning till sig själva att så tid här att han spår tycker vi väl så håller jag sig själva man är rättare loj. Så att ta visar att du lägger i och du söker Jesus och du söker att du vill gärna tycka väl så håller det vi först är på nu så är det gås för rättare loj. Och men hur så kommer vi ett hund alltså jag själv 100% präkva det okej är faktiskt frälst. Ta kommer vi hit i Galaterbrevet. Det ta nämner han om avväxt ur andans. Kvärt är det avväxt andans. Vi såg också avväxter av en träje. Hvis man läser det ordet avväxter andans av enskon så kallar man det fruit of the spirit. Eller det. Det är frukten som andan ber. Och som också till vi har en som mynt av en träje. Hur kan du vita det som är med över hur plantorna för är sura platser? Det kan du vita hitcha hur frukt träd ber. Hvis träd ber sura så är det sura platser. Så vet man att med över plantor sura platser. Så simpelt är det. Akkurat samma vi
pertre eller vad säger jag. Man ser det av frukten. Så kommer vi spela oss själv, vad är det så avväxt andans? Vad är det frukt andans? Hvis vi läser Galaterbrevet vers kapitel 5, vers 22 så stender det avväxt andans er kærløgje, glede, frier, lengmå, mildløgje, gøska, trofeste, spekfer og frahalde. At det sier tingene til avväxt andans, til frukten som anden ber. Ja? Når jeg kalte er at man kan søtja løgnen at onker frelser er at han gir gåvers. Etla onker, han gir nek pengar til Ukraina eller også det. Så er han gåvera. Etla, som vi sier enda etter at hvis man kan ta seg tungo, så er man frelser. Etla, hvis nu man dora gruva, men det passar ikke. Det er ikke så, man skal ikke doa sitt ingene. Det er ikke det som Gud vil ha det, forlanger det. Ja. Det är så vi är frälsta. Så får vi att vi blir ombrötta. Vi blir ändrefödd. Och att sal, hon blir livande. Det hon var dig och arden. Och hela anden kommer bygga ui oss. Så hvis vi är frälsta så borde anden bygga ui oss. Och avväxten må vara hekta. Kärlöjde, glädje, fri och så vidare. Som sänder det. Och hvis man läser vidare. Och det som køyra Kristi Jesu til å ha krossfest, holde i listen og gyrdentess. Ta vid liva og i andan, så lete jeg sin ætbord okra ved i andan. Lete jeg ikke tro etter tomar æro, så vidt edja hver annan, og øvunda hver annan. Okra ætbord, ta vid, nu er for å djeva pengar til Grønland, eller til Ukraina, eller også det. Gjer det så vi kærløyga, eller gjør det vi glede. Hvis ikke gjør det, så er det ikke avvækst anden. Så. Det er ikke frukten som anden ber. Hvis anden bor i oss, så skulle vi gjøre det vi kærløyga, gjøre det vi glede. Hvis nu jeg kjenner oss som ikke er frelster, ikke kjenner god. Og jeg vet det. Altså ikke for at jeg vet at han for jeg har fortalt det. Hvis ikke forteller evangeliet til honom. Hvis jeg får fortelle evangeliet, men jeg gjør det ikke til av kærløyga, så er det ikke av gode. Hvis jeg ikke gjør det av kærløyga, til at jeg vet til at jeg snir mer han vil fortapt det. Jeg elsker denne personen. Jeg vil hjelpe ham til at jeg vil ha han skal, og jeg vet lyst med gode. Hvis jeg ikke gjør det av kærløyga, men jeg gjør det heller til å lytte meg selv opp. Samme pengarna. Hvis jeg bare gjør penger til at jeg vil vise meg, så gjør man det ikke for, altså for gode. Ja. Vi skulle gjøre det for å lytte gode opp. Ja. Så jag vill säga att hvis man ska få präckve, så är präckve på en till. Alltså det är avväxt andans. Ber vi frukt andans. Och det här är också diskuspredning själv. Hvis nu det ivast och uttog. Jag har också varit jöken där och det är rätt tungt. Och en bil som har gång vid. Och inte att de skulle ha det. Så jag får be för dykarna att det ska vara det. Att de skulle gå så skilja till och få frälsevissna. Og skilja til at det er frelst. Det er så ikke det vi avväxt andans. Yes. Amen. Takk for det. Bei Nebo, Tramabøsken og Salmon. Det kommer nok snakk alvorligt fram i kveld, alltid er i hvert fall, eller hver fall som rekker med. Og jeg håper tid til å åpengjørs da. Og lova aksjon, eller jeg håper til å lette det sånne inn i dykken. Och så särskilt ösnen kanske hvis man först tänker om drama är att jag vet att när vi öll kunna se dock in i att det ständer oss i Bibeln att frösting för att komma att vi släpper sig undan att vi är avskräckade att hur som hemren hör att bjöd och det tar ser oss något gott ut men jag kan allt så
god där och han ropar alltid åkon. Och jag har alltid ofta vid höra det gott. Det är bara och är mer spännande i lötning ganska. Men som i ändan av draman att god övervinner av ödlon. Han vann av dejanon som vi minns till gör. Och han vinner ösne alla tunne mysko drömmar och allt det som tog först i jökno som tinker till som färdig hållt av båten. Och till vi trycker på han att vi kunde ha fri och hjärtan som Øystein Salmon tar sig om. Tryck för fullvisa om det som vi har varit samföring om det som inte sast. Det är för bakka gott vers. Det är helt lätt att skilja. Och skilja det är gott att löjda till lärare tvingar att skilja det bättre och att det var ordentligt gott alltid att en skund. Det är ofta att då är det ganska ordentligt liksom lättare än ganska ångt det är förskund. Vi får att synja två chanser. Och jag alltid tar på vi får synja. Det kan också säga att det är som jag vill av paddlarna på nu. Vi får börja vi hamrar helt fast. Och till dem säger första vers tog en kort på. Ta ett tryck mot tidsvåg. Kristus heldur fast. Fröstning karriär mötesvåg. Hamrar helt fast. Och så kanske pröva tre vers. Här sidan. Förfyra med så att livan gav. Kristus heldur fast. Utstryka mot skulderbra. Att det är så fantastiskt. Och skulderbra. Allt som vi har gjort är utstryka till att Gud eller Jesus döjer krossen för oss. Och han vann av det. Och det är något. Ja, det är så störst vi kunde inte skilja det. Alltså det blir stil. Vi kan röjna, men det är för störst för oss. Och vi kan bara finna fri till Gud och tacka honom att han är så stor nöje för oss. Att han gav sitt liv för oss. Han är fast. Du är välkomna att rösa dig. Kristus heldur fast. Frosting härjar mot svåg. Han heldur fast. Orsi oj att färja bort. Känner kvarja last. Och i hjärsta fyllt av sorg. Han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Tøy mig vinnur älskar mig. Han heldur fast. Fröje Guds i frälsning är. Kristus heldur fast. Kipstein søgn han är. Han heldur fast. Brösta plats och i fjångar han. Mot i kända sast. Dusche durning blåen av. Han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Tøy mig vinnur älskar mig. Han heldur fast. Fyra med så löjdan gav. Kristus heldur fast. Utsika mot skulderbra. Han heldur fast. Trästur
til nøye jeg med svøyker Kvønøyne Hon til sterska med ber Ta i åpne mine øyne Og tilletje med Ville sinja Gøsk og tøyna god Alt mot liv til så tryggur Alt mot liv til gav våres vi med Fernanda draft av kvarjon deg Ville sinja Gøsk og tøyna god Du løt som med Løtte med og i tjekken trång Og myrsk og nått Var så nær som måten annar Jeg kjenner det som færdig Jeg kjenner det som vi Gøsk og tøyne god Alt må løy til så trygg Alt må løy til gav våres vi med Fernanda draft av kvarjon deg Ville sinja Gøsk og tøyna god Alt må løy til så trygg Alt må løy til gav våres vi med Fernanda draft av kvarjon deg Ville sinja Gøsk og tøyna god Tøyna skal finne meg Og for meg med meg Tøyna skal finne meg Og for meg med meg At på løyve til det kjøver jeg Iver kjøver meg Tøyna skal finne meg Og for meg med meg Tøyna skal finne meg Og for meg med meg Tøyna skal finne meg Og for meg med meg At på løyve til det kjøver jeg Iver kjøver meg Tøyna skal finne meg Og for meg med meg Alt mot løy til så tryggfull Alt mot løy til gav våres vi med Fernanda draft av kvarjon deg Ville sinja Gøsk og tøyna god Ville sinja Gøsk og tøyna god Ville sinja Gøsk og tøyna god Ja, så får vi høre solsang fra Paula Lesne, og at han her kommer Ronja Erlingsøtter av vittnesbord. Kjør så vel, Paula. Ja, hej.
Jag heter Paula, heter Pavel min Christian och vi får spela två sånger. Och tar då visste jag du ska stora och då sett ni How Great Thou Art. Du ska inte stora. Pardon. Du ska inte stora och inte ytas nöj. Våne fyra framman, god känner du innan loj. Du öjer vinen Jesus, först har han törska kan. Och du hjärsta brådet, ta kalla bästa han. Vad att det ska säkra och nå hemmaström. Kvällen kan komma mig väg, men löjver i Guds håll. Komma sorger under som nu var nyr till. Svujtja bäst och viner och kaldar visa sig. Ta minst till vinen Jesus, först har han törska kan. Och du hjärsta brådet, ta kalla bästa han. Vad att det ska säkra och nå hemmaström. Kvällen kan komma mig väg, men löjver i Guds håll. Vad att det ska säkra och nå hemmaström. Kvällen kan komma mig väg, men löjver i Guds håll. Men löjver i Guds håll. Men löjver i Guds håll. Tack för det. Oh Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee.
proclamation and take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Tack för det. Hej. Hej. Har du med? Delt. Så ja, jag heter Ronja. Och blindspurt om att ha en viss spurkväld. Ja, jag så sitter fyra med nu en två, men det är helt så fantastiskt stort att allt det som jag fyra med hur långt vi sagt kväll. Och det är gott. Ja, så ett med piltning och tanken som är just nu. Det är väl ordet trygg som Salmon nämnde. Så läser vi det i Hebreerbrevet 11:1 att trygg är fullt vissa om det som vana verur och samføring om det som ikke sast. Verset får mig huxa om Peter som steg ut av vattnet. Det är en känd söva som det ska så som sikkert flest tycker att känna. Han gick ut av vattnet vid en och vänt av Jesus. Men så kött han vänt i egen från Jesus så sa han ordet rundan om sig och ber öttast. Och han ber söka. Jag känner mig ofta efter i Petre att han har att jag kan missa fokus och ta tingen i egna händer och låta öttan stå i min liv som mest Paula sang om. Men det där handlar inte om han att jag klarar inte att göra något om jag så är. Jag må hitta av Jesus, vända min egen av Jesus så han kan styrka och leja mig i allt. God lovar Jakobe ett lyfte till Israel som är ett lyfte till allt folk kan säga. Han säger i Isaias 1:4 öttast inte, är vitter. Vär inte målfallen, är god tyn. Är styrke och hjälpa där och hålla där uppe. Vi högre hånd rätt som vinner. Vi samlas i det vikskiftet för att ha det allt och minnas att och frälsare som läser dödja för Jakob. Han gav sitt liv så bäg och to kunde ha ett ärligt liv i samfället vid han. Han inser inte att vi skulle missa mot. Men han inser att vi ska besluta han och han ska styrka Jakob. Vi ska bara vid trygg lyta han. Han lovar aldrig att lätt liv som jag väl nämnde gör att vi skulle ströja, gå ströja. Så att han lovar en vin och jökten allt. Han lovar en tredalesen kärlega, en fri styrke och en avån. Och det är som min vittnesbord att jag är ju inte mig själv.
men jeg eier en herre og en frelsere som leser dødja for min og tøyna skuld, så at vi kunne ha et ætløyv i samfunnet vi han. Først vi trygg. Ja. Amen. Takk for tid på her. Vi er kommet enda. Jeg halte ikke at nekv godt er vi framme, og jeg halte ikke at jeg skal lette oss nekv at rett. Vi færre at synge nekra sanger. Og jeg håper at tid har vi oppe den kveld. Jeg håper at det teker oss ned tog jeg lett alt sådana. Jeg halte vi nok så nekv i kveld. Nekv godt og nekv oss ned alvorligt. Og om det da tørv, vi tar ikke oppe under rom, men tid onker er det, så er man kanskje tøymer at hvis onker bruk for det, at så prater vi onkeren, det hjelper oss bare prater vi av vimman eller en vinkon, og man føler at hjertet bækker. Nu kort det bara till så men det är att du tøymer att prata vi onkeren hvis det är tørv. Och om onker annar, hvis man føler at hej, tøymer til, så kommer det ganska. Jag vet inte som det går stilla det nog sen, men att vara öppen för att ja, onkel kan komma alltid. Vi får att synja, ända vi synja, några sanger, för vi tack mon Jesus. Det var välkomna rösa dig om du har hållit det. Ta i hugse kvar du är utan sjön, utan vön mötte glädjan löve bär synd och konskilter till jäkven vär och stor men inom egen voja skär du fyllde kvar du för Tumar bygden iver syndaren skär Tuina dörr offrar jag när dörr du hjärsta bär Tan skuld som var mun av krossen eldet hu och tje blej som och fröj fick nudja vön och tro Jesus fyre dyra blod Tack moin Jesus samoin kvoit som sjö Tack moin Jesus att du frälste mig Förde mig om jag skrev in och i dörrar kropp du la Här du stod jag fyra med Men tria det var det jag har Det är ingen del utan brott Och då är vi över det Och nu är det områd lui Lamsens blå med det Moin Jesus fyra dyra blod Tack moin Jesus som och kvoit som
till den god. Evigt det händer upp och sång. Jag synger till tajma en gång och till var. Men lunchen sätter är det skatt. God är två. Akkurat det på sin rop över detta. God sände son. God sände son. Som Herren Jesus till åkara. Fick här och tro. Han gav sin vård. Till och med att frälsa. Och vars det att han kunde loj. Så dig hans far. Mon Jesus lever. Och du ska leva. Mon Jesus lever. Tycker det tycker och var. Han vill med loja. Mot loj vid värsta livet höj. Han älskar mig. Nu kört går väl. Är det hajma. Och suttja skall. Mor frälsara. Och för en son. Ta möta honom. Och tacka för det han höj. Av Golgata. Mon Jesus lever. Och du ska leva. Mon Jesus lever. Tycker det tycker och var. Han vill med loja. Mon loj vid värsta livet höj. Han älskar mig. Mon Jesus lever. Och du ska leva. Mon Jesus lever. Är det sin fresh just om klockan är Nej, Angel. Vi får synja. Jag synja blir god lov att höra. Ja, tack. Också jag kom nu. Nästan. Blir god lov att höra och så kommer gör det så upp att ända. Sing först i våld. Han valdur mynda han oj min. Väldigt skott. Kärlek god som frälst och vården. Han fyller sjalt, han möter svoj. Och trollet skrämjan från där var. Det gode lov och höjor. Det gode lov och höjor. Det gode lov och höjor. Det gode lov och God Herren men allt när han vinner sorg och pojnom. Är vi och när det är fri och glädje signing. Han stäver av och sträcker sig ut
skur dekur røkta nu. Det god er lov og høyur. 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 Løtan lång, I synge harstans høyur, så følge høyre takkar sång, og som en glede kjenner. Sang og sin I endur følg, og hjärsta fattar honom følg. Det gode lov og høyur, det gode lov og høyur, det gode lov og høyur, det gode lov og høyur. Lat oss som fagna navnet hans, ljøs I myrke vera. Lat ödlu känna andans kraft, hin gleda bådskap bära. Två bort allt här komma kan, ty Krister Herre höjna han. Det gode lov och höjer, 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 gode lov och höjer, gode lov och höjer, gode lov och Ja. Så för att ända ett möte och ja, tack för att du kom och det var mega gott. Jag hade så när gått framme och hur säger om tar vi sungarna sanjen. Tack med Jesus för det stora blå. Jag säger bara alltså en dropp I hans blå haver nog för det. Synda förgivning. Men han valde att uthälla sitt blå för Jakob. Och tar vi bara hur snägg han älskar Jakob och han säger hjärta och han säger nej med Jakob att han har ju gått kunna bara ge en droppa men han uthällde sitt blå och sig självan och allt sitt liv för Jakob. Att dodja för Jakob. Och ja, det är så gott att minnas att han och passioner och hitcha att krossen hon och att han gör det och att han röjs upp efter och att här och vän. Och ja, så ska jag ända vid bön. Ja. Ja, god, jag tackar så när jag fyra. Hetta ungdomsmöte, jag tackar fyra. Att du är så ser och att du, ja, har arbetat och du vid din anda har tjuv jag så när jag hux om och att, ja, tack att vi minnas till nu om postene och ta som du gör det. Att du kom här ner till åkara att tacka åkara synder skuld och att du självan och så vi står på frad och jag krossen vi som är uppbord här. Men att du kom här och ja, tog sig allt till självan. Vi tackar för att du först alla vägen till Golgata att du döje för mig och för ödlen här och för alla hemmen och ja, att du inte stäcka I alla bara gavs till synder men du gavs till självan fotlan ut. Och tack för att det som nämnt att vi bara skulle tryckva till och tryckva tusen tur just
och vi tog hava evigt liv och fri och hjärta, så om liv inte alltid blir nämnt och gott, men att vi har att vunna och ta glädje ut här. Och jag tackar för att du reser upp efter 3 dagen och att du kör steger med att du lever den och att du lever i oss. Du så tatt att oss. Och som vi såg i draman att det här förhållet som vi är i början i Edens hava, det har vi efter till att bära av krossen och av Jesus. Att vi har ägång till två natter och har vi samfället vid det, att vi kunde känna det som färger och som en vin som älskar oss. Det är mycket kvärt i mitten av oss och så att vi har snäpp jag glömma det och att du gör det för oss. Och vi är så nämma locka och när kvar i hem någon tid så spännande först, men tack för att du alltid ropar oss och du kallar oss och att du alltid har hånderna öppna eller armarna öppna till oss och vi alltid kunna komma efter du tog in. Vi tackar för att du frälser oss och att vi kunna ha det här frälst och vissna att vi är frälst så att vi släpper det in en dag. Vi bidrar om att vi må tåra fortälja till er för öron och leva som du gänger till en fotospår och sikna kväll det vågare och tackar för så gå och lötna. Amen. Ja. Tack för det död och upp i hus. Verre, Ole Gregersen och Hjalmar Gregersen tar bjöa in. Tar byggva i Norra Götto, Sjura Götto Ettlo. Det är näst överste vävren här som Ettlo så är mer halt jag. Och här är det öll välkommen och här blir det också gott att få. Och hvis onkel kör bil så är det bara att fylla bilen ner så där. Ja, tack för ikväll. Ja. Och påskastävnan i Sliven. I morgen påska det blir familjemöte här i Hötsne klockan 12 och klockan 8 blir det måste i ösn här. Och så att han att här blir det söndagsskolan och här inne blir det brevbröding. Det möte. Och klockan 6 i morgon blir det en konsert i ösn här bönt. Och Maria läser för Sinja och låt. Sinja, låt. Ja. Så till oss bara komma till här. Väldigt välkommen.